Hvis du skal gi et lite julebrev og fortelle og oppsummere det året som har vært, hva det som kommer da, Bengt, kan du fortelle oss? Jeg sier jula, den kommer jo hvert år, men det har vært litt spesielt dette året. Det har vært mye tid til refleksjon. Jeg sitter jo i utenriks- og forsvarskomiteen. Jeg har reist mye rundt omkring i verden, spesielt i Europa. En del i de gamle baltiske land, og det er mange som balanserer på en knivsegg og føler alvoret veldig tett innpå seg. Og sånn er det litt med meg også. Og sammen med det som har skjedd nå på Gaza, så jula for meg tror jeg blir en tid til selvfølgelig familie og alt som er trivelig rundt jula, men også litt tid til refleksjon og litt ettertanke i forhold til det som skjer rundt oss. Det har jeg blitt litt preget av, og det tror jeg også jeg kommer til å tenke ganske mye på jula. Ja, vi ser jo her vi står nå. Zelenskyj kommer rett bort i gata her. Det blinker flagget oppe. Det er alvor det vi snakker om, det som skjer i verden. Ja, visst er det alvor. Og vi er nok, vi forstår vel det i Norge også, men jeg ikke sikker på om det siger inn for godt for alle. Fordi at vi balanserer ikke på samme knivseggen. Jeg var i Moldova, og jeg skjønner jo alvoren jeg prater med folk der, og det er klart at selv om det er alvorlig, så må vi hele tiden lete til løsninger, finne muligheter og leve livet. Men jeg tror også det er viktig at vi reflekterer over disse tingene, at alt kommer ikke av seg selv. Det er jo ikke akkurat sånn happy day, og vi har hatt et nydelig vakkert år vi snakker om, men kan jeg tra det så langt at han som var ordfører i Dovre har blitt et par år eldre på de årene han har sittet i Stortinget? Ja, jeg må jo si det at det å være ordfører er jo helt fantastisk. Det er egentlig den fineste jobben man kan ha i Norge, pleier jeg å si. Men samtidig når du er på Stortinget, så er det viktig for meg at man må løfte også de store tingene og få en forståelse for det. Og jeg tenker som så at vi er heldige i Norge med det demokratiet vi har, de systemene vi har, de folka vi har. Så leser man litt i mediene sånn frem og tilbake om både det ene og andre, men det må man bare legge bort. Vi er heldige i Norge, og vi må ta vare på alt det vi representerer. Og jeg tror en grunn til at Zelenskyj er her i dag, han vil ha noe å strekke seg etter. Han vil kjempe for et demokrati, og det har vi i Norge. Og det må vi bare reflektere over, alle som er. Men siste hilsen til velgeren din da, hvis du tar inn i kamera og sier til dem, hva er det du sier da? Nei, altså, les litt statsbudsjettet og de kommentarene der. For jeg tror vi kom veldig godt ut av det som kom på dette statsbudsjettet. Vi har gjort noen bevisste valg for å gjøre hverdagen enklere for folk som sliter, barnefamilier spesielt. Og selvfølgelig også andre, men jeg tror det at de økonomiske rammene vi skal styre etter nå det neste året, tror jeg det kan bli god politikk, og god Senterpartipolitikk, det gavner Oppland og Innlandet godt. Og litt sånn privatpersoner, hva skjer i jula i familien Sasseraune? Jeg har jo fått barnebarn, som den største er, ja, fra 5 til 0 år egentlig, og alle bor på Dovre, så for meg så blir det å ha familiejul fullt og helt på Dovre. Da er det bare å si takk for det gamle, og så ønsker jeg deg himla god jul, Bengt. Jo, takk det samme, og så snakkes vi helt sikkert.